forrige uke. Hjertelig velkommen til en ny unboxing-video. Og i dag så skal jeg unboxe, som det sies på Twitteren, The Sims 4. For den har faktisk ankommet i dag. Og jeg har faktisk bestilt den på komplett. Og dette er vanlig boblebrev, som jeg kan kalle det. Så jeg tror ikke det er så vanskelig å åpne, så jeg vil bare... Den er veldig annerledes, men bobleplass er bobleplass, hva skal jeg si, rakk, sånn, og så, ja, se her, ja, The Sims 4, wow, ja, ja, jeg fikk inspirasjon fra Fitclip og The Paxian, de driver på med The Sims 4-serie, så jeg tror jeg har faktisk lyst til å gjøre det jeg også. Jep, jeg tror dette kan bli bra, ja. Yes. Ja da, dette blir bra. Ja, jeg har tenkt å starte en serie, så første video med Sims kommer trolig i morgen. Så da må jeg installere denne spillet her, og så starte med å lage mitt Sim. Så. Da vil jeg bare si tusen takk for at dere så på, og så ses vi til neste gang. Ha det bra!